John, bare sett deg bort her, Mathias. Så vi har kontroll. Oi, jeg tror du bare lei. Kan du ringe på en tale første dag? Sitter ikke langt inn. Værmer bare, tenker du. Yes! Hva ser potten her, Palle? Det var noen talegreier og skue. Badehetten. Ikke kommet sist? Ja. Nå har jeg bommet, så jeg må vente ganske lenge før jeg skal skyte. Lykke til. Hadde faen ikke to på en gang. Hvorfor er alle de andre der borte, og ser dere to her? Vi fikk menyen her. Vi tar på tverra, ja. Vi trenger bare ett forsøk. For lett. Har du noen solkrem? Hvem tror vi tar på? Jeg tipper... Hva med Bård? Bård, har du skutt? Nikke tar på. Ja, faktisk. Litt sånn... Han tar litt dårlig skutt, egentlig. Altså. Nikke, har du skutt? Har du skutt? Hei, hei. Yes. Det er ikke noe galt, altså. Nei, sånn er det. Ligger helt ansvaret. Lettelse? Ja, jeg vet ikke. Jeg synes ikke toffe målet. I klasse, takk. Det var nærmest. Det var jo aldri med.
Hvordan funker de nye skoene, Palle? Nei, de skal rett i bås. Tror at det er skudd på Instagram, du. Det der greiene her. Det skal det faen ikke. Du forstår det nå. Og tror at det skal ut på sosiale medier. Palle, sier sånn åpne kjøp. Han er rett i bås.